Jeg begynte filmen nå, jeg. Ok, da prøver vi igjen. God morgen, alle sammen. Jeg gikk og la meg klokka 5 i natt, så jeg er skikkelig, skikkelig trøtt. Men det er lørdag, jeg skal på en måte bare ha en sånn avslappende kjærestedag i dag. Sammen med Petter, vi skal ut og få kjøpt bursdaggave til nevøen hans, som vi skal i bursdagen til i morgen. Og så skal vi da kose oss med litt frokost. Men før det så skal vi rydde litt her, sånn at Pia slipper å bli stående med det mens jeg er operert og ikke kan gjøre noe. Men først, mat, for det er som kroppens bensin. I dag så blir det et halvt rundstykke med kaviar og halvbløt kokt egg. For det er så godt. I går så hadde jeg en litt sånn, jeg har lyst til å kalle det ubehagelig opplevelse, fordi det viser seg at jeg tydeligvis har misforstått en del ting, og det liker jeg ikke. Så derfor så hadde jeg lyst til å nevne det i vloggen. Fordi nå har jo vi legger jo ut bilder på Instagram ganske ofte, og jeg har da tydeligvis misforstått en del kommentarer som vi har fått fra en person, og det synes jeg er kjempesynd, for det har jeg ikke noe lyst til å gjøre. Og det er ikke sånn at jeg og Pia ikke tåler at dere stiller oss spørsmål, eller at dere ikke er enige med hva vi sier og sånne ting. Absolutt, vær uenig, still oss spørsmål, det er ikke noe problem. Det man skal tenke på da, er at hvorfor jeg har misforstått, er fordi at det er null sjans for meg og Pia å lese en kommentar sarkastisk, for eksempel, hvis den er ment sånn. Det er umulig for meg og Pia å lese det som humor hvis det på en måte står, liksom det står bare en setning, altså punktum, det står ikke noe ha-ha eller smilefjes eller noe sånt. Da er det umulig, da leser jo jeg og Pia kommentaren som han står. Og det var liksom sånn, det er det jeg har opplevd nå med en person på Instagram. Og så spurte jeg jo, for akkurat som hun spør meg spørsmål, så spurte jeg da hun også et spørsmål om hvorfor alle kommentarene hennes hadde en veldig negativ undertone. Og det er ikke det at jeg og Pia ikke vil ha spørsmål og sånt, som sagt. Det er bare det at vi vil ha spørsmål på en ordentlig måte. Akkurat som vi på en måte, for det handler om hvordan vi snakker til hverandre. En kommentar er på en måte at du snakker til oss, og en kommentar fra oss er at vi snakker til dere. Og vi må ha en hyggelig tone, og det skal være sagt, vi må snakke med hverandre da, for å kalle det på en hyggelig måte. Så jeg spurte hvorfor alle hennes kommentarer hadde en slags sånn negativ undertone. Noe som ikke var hennes hensikt i det hele tatt. Og det er jo veldig synd at jeg og Pia da tar det sånn. Og jeg tok opp det her med henne i går, fordi at jeg hadde lyst til å finne ut hvorfor, og jeg hadde lyst til å finne ut hvorfor på en måte vi snakker til hverandre sånn som vi gjør. Og hun svarte meg med en gang, og sa liksom det at det var ikke sånn hun hadde ment. Hun hadde ment det som en spøk, og at, lurte på at jeg og Pia ikke tålte kritiske spørsmål og sånn, og det er ikke det det går på, men det går på at vi fortsatt skal ha en god tone med hverandre. Og som jeg har ikke fått noe svar på den siste kommentaren min, som jeg sa at jeg håper at vi nå kan legge det her bak oss, fordi at jeg skjønner nå at jeg har misforstått, og hun misforstod meg igjen, fordi jeg hadde misforstått, så var jeg kanskje litt krass, fordi at jeg var litt sånn, hvorfor i alle dager skal man spørre på den måten, eller skrive sånn som hun hadde gjort da. Og det, så jeg tar absolutt på meg at jeg misforstod, det har jeg ikke noe problem med å si. Men igjen så må vi også huske på at jeg og Pia kan heller ikke skrive en kommentar til noen av dere som er ment som humor uten å gjøre inntrykk for at det er humor. Da må det et smilefjes til, det må et lite sånn he-he-hi-hi type ting for at vi skal skjønne, for at dere skal forstå oss og at vi skal forstå at dere ikke mener det som ikke kritikk, men igjen da denne negative undertonen som jeg snakket om. For eksempel da, så var det, jeg la ut et bilde for en stund siden av at jeg tok et bilde av meg selv i speilet, og så skrev jeg, oh, klar for å starte dagen. Og det var en lørdag som jeg og Petter skulle ut og handle. Klokka var 1:30. Jeg fikk to kommentarer hvor det bare sto, klokka er 1:30, punktum. Det her var da den ene kommentaren som var ment som en spøk. Eller ment som en sånn morsom greie.
Og det er helt greit, men når de to skrev det til meg, så ble jeg sånn, ja da, dere trenger ikke å fortelle meg klokka 1:30, det vet jeg. Ikke sant? Så måten jeg svarte på, var på en måte ikke for å forsvare meg selv, men da svarte jeg med liksom, jo, men det er lørdag, vi har stått opp seint, og det er nå, først nå jeg drar ut, på en måte. Så følte jeg at jeg måtte forklare det. Hadde det stått et smilefjes bak der, eller et sånn he-he eller noe sånt, så hadde jeg tatt det for den humoren det var, ikke sant? Sånn at, og det er det jeg mener med det her, er at det er så vanskelig for oss som sitter og får disse kommentarene, å vite hva hensikten bak kommentaren er. Så derfor så kan det oppstå sånne misforståelser som hun har gjort nå, og det er veldig synd. Hun var veldig sånn at hun følte ikke at jeg og Pia tålte kritikk, og hvis ikke kommentarene hadde bare ros opp i skyene og smilefjes og hjerter og sånn, så ville vi ikke ha dem og sånn, og det er ikke det det går på. Det går på at dere skal få stille oss spørsmål, og vi skal kunne svare dere, men vi må alle sammen tenke på hvordan vi formulerer det. Fordi ellers så kan det oppstå sånne ting som det her. Og jeg og Pia, hvorfor vi snakker så mye om det, er jo fordi at vi er veldig på For det første så vi vil ikke ha negativitet på kanalen vår. Vi vil ikke ha det på bloggen, vi vil ikke ha det på Det er feil å si. Nei, men altså, nei, Ja, men, men det jeg skal forklare det. For det er ikke nødvendigvis det at vi ikke vil ha negative kommentarer, men vi vil ikke ha negativitet bare for å være negativ. Ikke sant? Det er en forskjell. Ja, men negativ, det er ikke det det går på heller. Det går ikke på negativitet. Det går på at vi aksepterer ikke netthat. Vi aksepterer ikke mobbing eller erting. Det er det vi ikke vil ha. At folk er negative, må de få lov til å være. For de Jo skal da, ikke men være alltid enige med oss. Nei da, Så men ordet det å negativ er feil å bruke. Ja, ok. Men altså, for jeg og Pia er veldig sånn, vi snakker veldig mye om Hvis vi får negative kommentarer som er skrevet bare for å være slem, rett og slett, ikke sant? Og jeg føler ikke at Altså, nå er det her en stor misforståelse som jeg syns er kjempesynd at har skjedd, men det er derfor jeg spurte henne, fordi at jeg syns det at hun Jeg følte at hun ble så Åssen skal jeg forklare det, da? Jeg hadde en veldig fin måte å forklare det i går, men da vlogga jeg det jo ikke. Jeg følte at jeg måtte ta det opp med henne, fordi at denne negative undertonen Jeg følte at den ble bare sånn at hver eneste kommentar hun skrev, ble for å kritisere et eller annet jeg og Pia gjorde. Og da som jeg skrev til henne, at hvis vi irriterer deg, så er det bare å ikke se på bildene. Ikke sant? For det var den følelsen jeg satt med, at vi irriterte henne veldig. Fordi at denne negative undertonen kom hele tiden. Og jeg syns ikke jeg gjorde noe gærent i å spørre. Fordi Altså, hvis de kan spørre, så kan vi spørre. Så det Ja. er jo ikke Og så noe er det det at da følte jeg at da kunne jeg kunne få fram en dialog, da. Med henne om hvorfor det her skjedde. Hvorfor hun følte Eller hvorfor altså ikke sant, det er veldig vanskelig fordi at det var en misforståelse, men det var sånn jeg tenkte det. At no, jeg hadde lagt merke til hennes kommentarer en stund. Fordi at hver gang jeg så en kommentar fra henne, så fikk jeg en sånn litt sånn i meg, fordi at jeg følte at kommentarene hennes var veldig negative, sånn i undertonen. Altså, det var ikke nødvendigvis direkte negativt, men jeg satt igjen med en sånn følelse. Og da følte jeg at nå måtte jeg spørre hvorfor det var sånn. Men så har jeg misforstått igjen. Men da det handler om formulering og Bruk emojis for det det er verdt, folkens. Det er rådet mitt. Men nå er saken ferdig. Jeg har lagt den bak meg, og jeg håper hun har gjort det samme. Og det er veldig synd at det har oppstått, men Vi håper jo det at hun fortsetter å kommentere, da. Ja, altså, det er ikke Fortsett å kommentere, og fortsett å spørre oss spørsmål og sånn. Ei, nå skal vi farge håret til Pia før jeg skal ut med kjæresten og kjøpe bursdagsgave. Så nå skal Pia bli rød i håret. Vi har begynt å farge håret mitt, og se på den fargen i den flaska her! Altså, det skal ikke bli så oransje. Det skal jo bli den fargen der, det skal bli mer rødt. Men den her var jo bare dritstilig. Mamma hadde frika helt ut, hadde hun sett den her nå? Åssen ser det ut, Guro? Oransje. Da skal jeg vise fram hansken. Ja, OK. Det var en jævlig dårlig Men det blir oransje. Ja, men det skal jo ikke Altså, det er jo ikke altså, tingen er, for meg så gjør det jo ikke noe om håret mitt får den fargen som er på Nei, fargen altså, nå. du har jo veldig lyst på sånn Men mistig hår, da. det er jo ikke sånn det står på flaska, så jeg regner med at det blir litt annerledes.
Og det så vi jo bare når du farget håret her om dagen. For det så jo veldig rødt ut hos deg også, men det var jo ikke det. Men vi har fått rydda her også da, så det er jo greit. Det ser ikke sånn ut akkurat der jeg holder kamera nå, men det er fordi at du ser den stabelen med de bildene. Åja. Ja, nei, men altså, vi har jo fortsatt... Vi må... Nå skal vi få rydda i boden opp igjen. Ja, nå er det noen måneder til jeg kan gjøre det. Da får jeg gjøre det, og så får du stå og holde meg som selskap. Ja. Det er 12 minutter igjen. Når Guro holdt det på å si var ferdig med å ta i fargen, så var den veldig brun. Så han blir ikke så rød som det kunne se ut til et lite øyeblikk her. For han skal jo bli... Altså, han blir jo ikke helt sånn heller. Du har jo alltid de der... Skal vi se. De, hvor er det det er på den her? Bak er det. De fargekartene her. Jeg har vel aldri opplevd at de her stemmer. For at, altså... Ja, det her er mørkebrun, og ja, jeg hadde mørkebrun fra før. Men det blir aldri helt noe... Hvorfor fikk jeg masse hårfarge på meg nå? Det var vist hårfarge på den her. At du har aldri helt nøyaktig sånn hårfarge, og du vet aldri hvordan hårfargen kommer til å reagere på håret ditt. Fordi at utifra merket på hårfargen, altså alt sånn spiller jo inn til hvordan håret ditt reagerer med hårfargen. Så jeg tror på en måte det at vi kan trygt si at... Oi! Man kan trygt si at jeg må vaske meg litt. Guro har vasket det verste da, unntatt på den siden her, det har hun ikke vasket. Så det får jeg ta med. Men nå er det 12 minutter igjen, og så skal man bare skylle det ut da. Jeg ble plutselig veldig trøtt, så jeg er nødt til å gjøre et eller annet. Så jeg lurer på om jeg skal prøve å få filme en hårvideo som jeg har hatt planer om å filme en stund. Jeg ble fryktelig nærme da. Og så gjør jeg det i dag, sånn at jeg kan røre litt på meg. For jeg tror det er det som er problemet også, at det blir liksom det å sitte stille veldig mye. Og da blir det... Da blir jeg litt daff. I morgen så skal jeg og mamma ut og gå en tur klokka 2. Og det blir bra. Jeg har nødt til å hente mer lys her inne, ellers kan jeg prøve å skru på taklyset. For den saks skyld. Jeg føler at det er lenge siden jeg har nevnt det at jeg er så fornøyd med det nye kamera. Men vi er så fornøyd med det nye kamera. Skal vi se hvordan det blir med... Det var helt feil. Det var ikke mer lys, det var mindre lys. Hei, burger. I morgen skal jeg sette på vask. Og da skal jeg prøve ut den nye tøymykner-tingen som vi fikk i... i glosseboksen. Jeg synes det er litt sånn stilig at vi får sånne ting i glosseboksen. Ikke det at nødvendigvis... Altså, jeg er veldig glad for at ikke det er en del av... At ikke det er et av produktene vi får, fordi at det er jo ikke, det hadde liksom ikke vært like bra. Men at vi får med en sånn ekstra ting innimellom, det er jo ikke noe. Jeg har også skrevet blogginnlegg i dag. Litt sånn følelser rundt det at Guro skal opereres på mandag. Og da er det litt sånn, skal vi se, jeg tror faktisk det lyset her holder, men jeg skal sjekke hvordan det blir. Nå har vi stemmer, vet du. Ja, vi fyrer i peisen, og så sitter vi og ser på, det er litt morsomt, fordi at han som vi sitter og ser på matkanalen nå, han følger jeg på YouTube, og han heter Donald Skehan eller noe sånt, jeg vet ikke hva som han sier, men han er irsk, men her snakker han fullt svensk. Vi har funnet ut at han er gift med en svensk dame, det er sikkert derfor han kan svensk. Men det var litt morsomt å plutselig se han dukke opp på TV. Jeg har lagd meg middag. Scampi og søtpotet. Dette er den retten jeg kaller hot scampi, som jeg har kommet på helt selv, som vi har skrevet opp til kokeboka våres. Og så driver jeg og ser på en serie som ble sluppet på Netflix i går, som heter Santa Clarita Diet med Drew Barrymore. Jeg har ventet på den serien her, for jeg har sett en del klipp, eller sånn trailere, og så har jeg sett begge de to som spiller i serien, har vært på Ellen og snakket om serien og sånn. Jeg er på episode 3. Det er en sånn veldig out there serie. Tingen er at det handler om en dame som blir en zombie, og så handler det om hennes nye hverdag med det å måtte ha
på en måte menneskekjøtt, og hvordan det påvirker hun, hvordan det påvirker familien hennes. Og det er sånn, sånne ting kan jeg helt fint se på. Det er en veldig sånn humor-humor-serie, i den forstand at det er veldig overdreven gør, det er veldig overdrevent mye. Foreløpig så synes jeg faktisk han er veldig morsom. Ikke helt min type humor, humor hele tiden, men jeg er overrasket over hvor mye jeg liker den. Så jeg skal fortsette å se på den. Jeg vil si at gi den mer enn... Gi den en større sjanse enn å bare se på første episoden. For etter første episoden så satt jeg og var litt sånn, jeg vet ikke helt om det her er noe for meg, men jeg liker den bedre nå enn jeg gjorde etter første episoden. Så gi det et par, tre, fire episoder før du på en måte eventuelt slutter å se på den hvis ikke du liker den, for det tror jeg han har vært. Nå snør det igjen. Jeg tror vinteren har kommet. Jeg tror vinteren vi trodde vi kom til å gå glipp av, har nå kommet. Jeg bare håper ikke det snøer veldig i morgen, for jeg og mamma skal ut og gå tur. Og den turen har jeg litt lyst til å gå på. Nå har vi vlogget hver eneste dag i over et år, og likevel så klarer jeg å glemme å avslutte vloggen. Jeg sitter og redigerer vloggen, og så plutselig bare, å vent, her er det ingen som har sagt natta, så da får jeg gjøre det nå. Ha en kjempefin søndag. Kos dere masse i dag. Forhåpentligvis så er jeg nå i fremtiden og er ute og går tur med mamma, eller skal ut og gå tur med mamma, fordi at været har stoppet å snø. Så vi får krysse fingrene. Hadde jeg bare klart det. Kos dere, og så snakkes vi. Ja da.